Da vi kommet til den siste menigheten i rekken av de som har vært med på kurs på Soltun i forbindelse med NAMU og bokprosjektet. Det Frimisjon i Tromsø. Kan du, Astrid, si noe om den menigheten? Det en helt fantastisk menighet. Kjempefint å være en del av. Masse liv. Vi har veldig mye greier som skjer hos oss, men vi ønsker å ha fokus på det som relasjonsbyggende, da. Både til Gud og til andre mennesker. Og da kanskje spesielt fokus på smågrupper, både blant voksne og tweens og ungdommer. Og du har ikke bare vært et menighetsrådsmedlem, du har vært en av de to pastorene. Har det vært veldig fint å være pastor der også? Ja, det har vært veldig fint å være pastor der. Virkelig å anbefale. Det får være en søknad til de som kan tenke, for de trenger pastor i Frimisjonen i Tromsø nå. Ja. Når ble dere med i NAMU? Og da må jeg spørre deg, Børge, om det. Vi kom med i NAMU i rundt 2000-2001. Da etter at den forrige pastoren før Astrid og Lars Torp, Kjell Birkeland, ble introdusert for det her og syntes at dette var et veldig godt verktøy for menigheten. Så da rundt den tida var det vi ble med. Og dere har tatt en del sånne menighetsprofiler? Ja, vi har gjennomført 6 menighetsprofiler. 7 var det, ja. Vi har nettopp gjort en nå her i slutten av mai, nå i år, så det var den 7. Ja, og bare sånt enkelt, det stigning i disse profilene, blir resultatet bedre og bedre? Ja da, det blir veldig god for vårt tilfelle og viser at vi i hvert fall blitt sunnere fra sist måling, og det vi veldig glad for. Astrid, hva har NAMU betytt for menigheten? Det har jo gitt oss en retning, for det utrolig mange ting som vi har lyst til å gjøre, og det myldrer av gode ideer. Men så vi ikke nok folk og krefter til å gjøre alt det der. Så det har hjulpet oss veldig til å sette fokus, sånn at ikke vi sliter oss ut på alle de geniale tingene vi kan gjøre, men blir enige om et satsingsområde. Da. Det har vært veldig fint for oss, og det å få veiledning fra Åmund, og han var jo veileder når vi begynte der, etter pastorskiftet da. Og nå har vi en Bakkevold som veileder. Så det greit å ha noen som kan se det utenifra og gi oss noen råd, sånn sett. Nå sier dere at dere har hatt 7 sånne menighetsprofiler. Og dere må vel være godt rustet for fremtiden da. Hva tenker du, Børge, om fremtiden i menigheten? Jeg ser veldig lyst i forhold til det at vi skal få lov til å være i menighet som både skal få bety noe for nærmiljøet, men også for oss som i menigheten. Og selv om vi har gjennomført flere profiler, og vi ser at det har vært en fremgang, så det alltid noe vi kan ha fokus på. Både med det at vi kan se ut fra profilen, hva som de faktorene som vi ser at vi kan bli bedre på, og lykkes med, og kan bruke det vi lykkes med til å hjelpe fram de siden hvor vi ser at vi har mer å jobbe på. Og så det at en menighet ikke noe statisk, det noe dynamisk, og hele tiden i endring, både med det folket som med, og med det lederskapet som. Men det som står fast jo både visjon og det som vi står for, med at vi har Bibelen som grunnlag og har visjonen vår som Jesus i sentrum. Og den den som gir oss retninga. Men vi en dynamisk menighet som ønsker å være noe for den enkelte og for samfunnet rundt oss.